Nå skal vi gå. Ja, nå skal vi gå. Og gå. Og gå. Og så skal vi gå litt til. Ja. Og så skal vi rappellere. Yes. Og så skal vi gå litt til. Ja. Og så begynner vi å nærme oss. Sulaslågen. And here we have the fantastic salmon. They can be big and swimming from the sea and up here. It is amazing. Hva tanker gjør du deg nå? Hva tanker gjør jeg meg? Det er vel egentlig bare å få fiske. Takk også! Samme snell og litt. Ikke så mye, ikke for mye. Det er bra. Samme. Bare la han jobbe. Folk rett på han hele veien. Sånn? Ja, ja, ja. Kjempebra. Fine fisk. Ser du han? Ja. Ja. Rygger du deg litt opp igjen nå? Så kommer det litt opp sånn at du får kontakt med han. Han kommer til å få seg noen sånne der... Åh, det er fin fisk, han er svær. Ja, ja, ja. Ah, jeg får brant så jo! Hva skal du holde på da? Jeg holder på sløret. Ja, det må du ikke gjøre. Salan, det gjorde jeg. Jeg mistet huden på fingrene. Jeg fikk fisk, jo! Oi, nei, jeg er så redd på å miste han, Matt. Du holder mer igjen, nei? Nei, nei. Oi, det sitter jo folk på hesten. Det sitter jo stakka hesten og kauk, vet du. Ja, alt for still. Jeg har fått laks. Det var en hulaks. Det kan man vel se litt på snutepartiet, litt butt. Ja. Ikke så lang. Og sånn som Mats har fortelt i Suldalslågen, så skal man jo slippe huene ut i. Men nå har vi jo suttet her sikkert en halvtime. Og profil med oksygen. Oksygenrikt vann. Men i tillegg så satt jo flua i gjeller. Gjorde han ikke det, litt? Han satt veldig godt i. Ja. Og måten, altså, han for liksom bare inn til siden, uten å gjøre noe mer. Og da tenker jo jeg at han har blødd egentlig ganske mye under kjøringen. Og det hater jeg. Jeg hadde lyst til å slippe min første laks. Noen ganger blir det bare sånn. Noen ganger må vi ta fisken også, når de blør så mye som denne her gjorde, da. Og hang jo flue
gått ned i gjelden på henne. Hun ga seg faktisk i kampen da, imens han kjørte fisken. Så ser du at fisken hun la seg opp på strømmen veldig fort. Og da betyr det jo bare at du rett og slett er, ja, at du har fått flua i gjelden på henne. Det var en nydelig hu. Vi prøvde alt vi kunne. Vi satt med henne i oksygen i elva da, i nesten en time. Og vi fant ut at det var ikke mye å hente der. Hun lukka gjellelokk og slutta puste rett og slett. Så da måtte vi rett og slett ta henne på land, og så får vi rett og slett levere henne inn. Så det er jo sånn reglene her ute. Men. Kjekk da. At første fisken til Benny skal være såpass vær da. Det var 99 centimeter og rundt om 10 kilo. Det er jo knallbra. Da har vi jo storfiskeren selv da. Ja, har du baksnakket med nå? Ja. Ja, bra. Følgelig. Hæ? Nei, det er det villeste. Det. Gratulerer da. Takk. Vi får summe oss litt. Ja. Rett og slett. Ta en liten matbit kanskje. Ja. Få landa den fisken litt grann in the mind. In the huet. In the huet. Ja. Og så, nei, hva mer er det å si? Bra jobba. Ja, takk. Det som er greit nå med at Benjamin har fått fisk, det er jo at jeg slipper jo å la han begynne alltid først da. Og plaske og styre på i hølene før meg. Så endelig da, så kan jo jeg få lov til å begynne først for en gang skyld på lenge. Her kan du gi oss en liten oppdatering da. Ja. Skal jeg gjøre sånn? Nei, det er... God morgen! Klokka er 5. Og... Si hei, Mats! Hei, hei! Vi har sovet her. I denne anretningen her. Og nå er tanken at vi skal ut og prøve å fiske litt store, gretne morralakser. Så får vi se om de store og gretne er der. Det gleder vi mest til er rett og slett å bli varm. Kaste litt og bli varm, fordi vi har feilberegnet litt trekken, elvetrekken, så det er... God morgen! Hei, hei! God morgen! Hvem er du? Hva sier du? Og hva du skal til med da? Nei, jeg er morgenfuglen. Og du skal? Vekke folk. Pip, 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 pip! Så har vi vært en dag i to dager i Sulaslåget. Ja, vi har det. Ja. Er jeg fornøyd, jeg? Du må jo være veldig fornøyd. Jeg er veldig fornøyd. Jeg er kjempefornøyd. Drømmen om laksen, den er fullført. Så verre var det ikke. Snakkes greit. Ha det! Ja.
Nei, det var for en fisk og for en opplevelse. Ja. Fisken den har vi levert til Grunneier, og han leverer den til klekkeriet. Det gjør han sikkert. Ja. Mm. For hufisk, det skal man ikke ta I lågen. Nei, fett. Eller du skal ikke ta vill hufisk da, over 75. Nei, og det var han. Det var han. Han var målt til 99 cm denne her. Så jeg tenker jo det en grunn til at de har de reglene. Ja, det jo det. Og de til for å følges. Mm. Ja. Det helt riktig. Sånn det. For å få elva fram så må man jo slippe ut på disse her ville huene. Det jo de så... Og? Ja. Så vil jeg gjøre en ting. Når jeg kan gjøre det, så gjør jeg han. Gratulerer. Takk. Du laksefisker. Yes. Jeg laksefisker. Put that sugar sweet. You got what I need. Sip